Det hele begynte jo med at jeg fikk en ku i 50-årspresang. Den kua var blind på det ene øyet, og da sa jo jeg under festen at da måtte her bli den blinde ku, som alle gjestene i festen syntes var et veldig dårlig navn. Det var trist, og det var negativt, og jeg må ikke finne på å kalle det det. Med den logoen og det litt rare navnet, så husker folk det, så det er veldig viktig. Så startet det opp med at jeg laget camembert, som jeg da kaller camembert, og ingersblå, blåskimmelost. Det hadde jeg vært på kurs og lært at camembert og blåskimmel er noe av de vanskeligste ostene å lage. Da måtte jeg hjem og prøve hva det var som var så vanskelig med det. Så har jeg fortsatt videre med, vi har en 25 forskjellige oster. Men det er vel Kammenåsen som jeg er mest fornøyd med, som vant også pris i USA på Fancy Food Show. Og ble kåret til Best Product of the Year, så den selger vi veldig mye av.